365 så skal jeg ta og slå opp i kapittel 1 for dere. Og i kapittel 1 så dreide det seg om følgende ting. Kapittel 1, det var bare beskrivende statistikk. Og der hadde vi også et eksempel med lastebiler. Med lastebiler som stod foran i kø, og antall lastebiler som stod foran, og hvor mange lenger vi må vente. Og jo klart at jo flere som står foran deg i køa, jo lengre må vi vente. Og så plotta vi de observasjonene, og da fikk vi noe sånt. Og der x-en da er antall lastebiler foran, og y-en er antall hvor lang tid vi må vente. Hvis vi ser på dette her, og klart at jo lengre, jo flere lastebiler som står foran deg i kø og skal tømmes, jo flere som står foran deg i kø på butikken, jo lengre må du vente, selvfølgelig. Og da ser vi at hvis vi hadde tegnet en rett linje gjennom her, det skal liksom være en rett linje dette her da, så ser du at dette er ikke langt fra en rett linje. Så det betyr at vi kan gjøre regresjonsanalyse. Hvis vi for eksempel da skal finne ut hvor mange, hvis det er 20 lastebiler foran, hvor lenge må du vente da? Jo, ca. 22 da, ifølge den linja. Så det å finne den linja som passer best med tallene, det er det vi skal gjøre i kapittel 11. Så hvorfor går vi da på kapittel 1? Jo, fordi at kapittel 1 er ganske nært beslektet. Så da har jeg lyst til å kladde her på siden litt grann først, før vi starter. Er dere som husker den størrelsen her? Det er altså på side 44 i kompendiet. Jeg trenger ikke dere å slå opp, men det er det vi kaller korrelasjonskoeffisient. Nå går vi tilbake til observasjoner, og vi har observasjoner, og da var det en kar som vi kalte RXY, som var SXY delt på SX ganger SY. Hvor vi har da at S-en, er dere som husker hva det var for noe? Jo, S-en, det var jo kovariansen som vi har definert. Og SX her nå, det var standardavviket. Vi skal repetere det etter hvert, men det her er hovedpoenget før vi går videre. SXY var vanskelig å tolke, men RXY var lett å tolke fordi at RXY ligger alltid mellom en og minus en, uansett. Så den normaliserte størrelsen S, altså S-en kan være hva som helst. Både positiv og negativ, det kan være alle mulige rare tall. Og den S-en der er vanskelig å tolke. Men når vi deler på størrelser som er naturlig å sammenligne med, da får vi en ny størrelse som vi kaller R. Og den er lett å tolke, for den vet vi er normalisert. Det betyr at den er i et begrenset endelig intervall, i dette tilfellet mellom minus 1 og 1. Og det betyr at hvis den er minus 1, så er det en sterk negativ korrelasjon. Hvis den er pluss 1, så er det en sterk positiv korrelasjon. Og hvis R lik 0, så er det ingen korrelasjon. Så korrelasjonskoeffisienten, den er et mål på graden av linjær korrelasjon. Hva er linjær for noe? Hva betyr linjær? Graden av rett linjekorrelasjon. Så er du veldig nære i rett linje, eller veldig langt unna i rett linje. Det er det her et mål på. Og så husker jeg at vi har noen sånne eksempel som vi tar. Hvis vi ser her nå, at vi har en korrelasjonskoeffisient som er nøyaktig like 1, som er det mest ekstreme tilfellet vi kan ha, ja, men da ser vi at da er det jo faktisk, da ligger tallet akkurat på en rett linje, når det er eksakt like 1. Så den er grei. Det er på en måte et ekstremt tilfelle som veldig sjelden er oppfylt i virkeligheten. Men du kan kanskje være veldig nære, at du har 0,90, og da ser vi at det her, minus 0,90, legg merke til det,
Da går det nedover. Så det her jammen med rimelig nærme I rett linje, sa Karan nei. Ikke helt perfekt, men jammen ikke langt unna heller. Og her det altså pluss 90. Da går det stigningstallet oppover, ser vi. Og her det 0, da det på en måte bare kaos. I hvert fall ikke I rett linje. Og så 0,50, da noe midt imellom. Du ser at det jo tendenser her, men det jo ganske mye avvik. Det var repetisjonen fra kapittel 1. Så slår du opp alle på 366. Regresjonsanalyse. Det teori og metoder for å analysere og utnytte samvariasjon mellom variabler. Formål å konstruere modeller som kan brukes til å anslå verdien, altså predikere forutsi, en av variablene y, ved hjelp av informasjon av en annen variabel x. Hvor mange av dere har vært med på budrunde og kjøp av en leilighet eller hus opp med I hand? Ja, det noen av dere som har vært med på det. Men da vet dere det at som regel så det sånn, det en viss sammenheng mellom hvor stor leiligheten I antall kvadratmeter, og hvor mye det koster. Og så jo større leiligheten eller jo større huset jo dyrere leiligheten eller huset. Så det ofte en positiv korrelasjon mellom pris og størrelsen på leiligheten. Og det akkurat det problemet vi faktisk skal se på I den siste oppgaven, her nå nemlig at vi har gjort noe, du jobber som eiendomsmegler, og skal se på sammenhengen mellom pris, areal, nei, med areal kvadratmeter, som x, og y som pris. Og så har du sett på 6 leiligheter, alt fra små leiligheter til 40 kvadrat, til store leiligheter på over 100. Og så skal vi se hvor sterk korrelasjon, hvor sterk sammenheng det mellom pris og areal. Det veldig sterk sammenheng, eller veldig litt mindre sterk sammenheng, eller svak sammenheng? Og vi skal prøve å se nærmere på det I den oppgaven her nå. La oss si at dere skal selge leiligheten deres til sommeren. Det dere vet med sikkerhet, dere vet jo hvor stor leiligheten Det bare målet, det vet med sikkerhet, det ikke usikkerhet for å begynne med det. Vi vet at leiligheten 65 kvadrat punktum. Men det vi ønsker å forutsi predikere, jo det hva tror du vi får om vi selger den her til høsten eller noe sånt leiligheten? Hva tror du vi får I pris? Formål. Konstruere modellen, altså regresjonsanalyse. Regresjonsanalysens formål å konstruere modeller som kan brukes til å anslå verdien, for eksempel pris på leilighet, av en variabel y som pris, ved hjelp av informasjonen med en annen variabel x som vi vet areal. Vi vet areal, men vi ønsker å forutsi pris. Med andre ord, x-en uavhengig av variabel eller forklaringsvariabel, og det den vi kjenner informasjonen om. Vi kjenner jo arealet av leiligheten vår. Y, avhengig av variabel eller responsvariabel, det den vi ønsker å anslå. Vi vet arealet, vi ønsker å anslå prisen basert på det vi vet, arealet. Man skiller mellom... mellom linjær og ikke-linjær regresjon, og alle som har en pen kan ta opp det og skrive her nå. Linjær regresjon, kun det vi skal se på her. Og det rett linjeanalyse. Rett linjeanalyse.
Så det vi skal se på her i dette kurset kun rettlinjeanalyse og ingenting annet. Det finnes såkalt også ikke-linjær regresjon, men det dessverre ikke et tema i vårt kurs. Men rettlinjeanalyse et hot, så det holder. Her går vi tilbake igjen da, til det en øving 2 vi hadde, og ser på følgende ting. Du ser at når den korrelasjonskoeffisienten her, den også et mål hvor nærme vi for den et mål på i hvilken grad det en rett linjesammenheng mellom x og y? I hvilken grad det en rett linjesammenheng korrelasjon mellom størrelsen på leiligheten og prisen på leiligheten? Så Rxy et mål på hvor stor eller liten grad de nær hverandre. Og hvis R null for eksempel her, så det bare kaos og ingenting. Men her, og hvorfor i verden det null her? Det noen som kan forklare det? Hvorfor det null også her? Det ser ut som et fint mønster. Yes, den ikke rett, nei. Det et fint mønster, men det i hvert fall ikke rett linjekorrelasjon. Det kanskje kvadratisk korrelasjon. Det det nok. Ganske bra kvadratisk korrelasjon, men det dessverre ikke et tema i vårt kurs. Men den her jo 0,9, og det jo ganske bra. Du ser at det her ligger ganske bra på rett linje. Ikke helt, for det jo litt andre parametre som det tar med. Selvfølgelig lokasjon, om det midt i sentrum, eller lagt ut på, utenfor sentrum, hvilken etasje det om det med eller uten utsikt, det klart det mange andre ting, men areal en viktig faktor. Og hvis det minus korrelasjon, noen som kan gi meg et eksempel fra økonomiens verden på negativ korrelasjon mellom to størrelser? Eksempel. Yes, akkurat det jeg ville. Pris og etterspørsel negativt korrelert. Helt rett. Hvorfor det? Jo, for hvis du øker prisen på en vare, hva tror du skjer med etterspørselen? Den reduseres og går ned. Går prisen opp, så går etterspørselen ned. Klart det sånn. I hvert fall de aller fleste markedene. Så kan alle slå opp på 368. 368 slår opp der alle sammen, og så leser vi det sammen. Og jeg anbefaler dere å lese kompendiet fra perm til perm, for det så lite tekst og mye luft, at det veldig sunt å lese fra A til Å. Husk at Rxy et mål på linjær sammenheng mellom X og Y. Fordi tilfellen der R og Xy nære pluss 1, eller nære minus 1, så det altså en nære rett linjesammenheng mellom den X-en og den Y-en. Linjær regresjonsanalyse går ut på å finne den linja som passer best. Linjær reganalyse. Analyse for å finne den rette linjen som passer best til datasettet. Analyse for å finne den rette linjen som passer best til datasettet. Det regresjonsanalyse. Linjær regresjonsanalyse, det går ut på å finne et estimat for den linjen. Altså, det å finne en linje. Det det dreier seg om. Finne linje, faktisk. Det det vi skal
gjør resten av kurset? Finne linja. Finne en linje som passer best med datasettet, da for eksempel historiske data. Og her et eksempel, alle slår på 369. Det er et samspill mellom utsalgspriser og boareal. Et datasett på priser Y og areal X gir sånn som dette her. At her har vi for eksempel et eksempel på et datasett på sammenhengen mellom pris og areal. Og vi ser at det ikke er helt på en rett linje, men ikke så langt unna heller. Men det er viss spredning, for det er usikkerhet, og det er jo det som er statistikk. Og da skal vi se på det etterpå. Og det vi først skal gjøre, det er å finne et uttrykk for variansen, usikkerheten, mellom den perfekte linja og de faktiske dataene. Og så skal vi gjøre den variansen og usikkerheten så liten som mulig. Det var komplisert. La meg gi et visuelt eksempel. Da hopper vi litt til 375 alle sammen. Da hopper vi litt til 375. Og så ser vi på linja, eller figuren nederst på 375, og der har jeg liksom laget med et datasett med 5 punkter. Hvis jeg nå trekker en linje, bare på, sånn som vi ser her, så den linja her passer ganske dårlig, ser vi. Det er den linja som ikke passer best med datasettet, vil jeg påstå, i en viss forstand. Mens derimot, hvis jeg tar den linja her, denne linja, den synes jeg passer best. I en viss forstand, som vi snart skal komme tilbake til. Den der passer best. Og det er det regresjonsanalyse går ut på, å finne den linja som passer best til et datasett. Lag merke til en ting. Ser dere så blå linjene her? Det er jo et mål på hvor mye avvik det er mellom linja og de faktiske observasjonene. Så her er det mye avvik mellom de faktiske historiske observasjonene og linja. Her er det kjempe mye avvik, og her er det også mye og mye, og her er det OK. Mens legg merke til den på høyre siden, her er det lite, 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 hele tiden. Som er passe best, da mener jeg den linja som gir minst mulig avvik fra de faktiske observasjonene. Det er regresjonsanalyse, og det synes jeg at hvis dere har fått med dere det, så fortjener dere en minipause på 1 minutt.